Har du lommer til det? Det er svært fullstendig enkelt, ja. Det blir svært for meg. Fy kjellig for noen sigaretter. Det var det tilbudet, ja. Da får vi bare komme oss av gårde. Da får vi bare komme oss av gårde. Skal vi takke noen lite banjene? Da kan vi gjøre det. Vi takker det. Ja. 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 Det er mandag i dag, vel? Det er derfor han har stengt. Er det det? I hvert fall tirsdag. Ingen tvil om det.
Her er jo veien ekstremt lite direktelagt for syklister. Bare vent og se. Det er ikke endre nå, det er slutt til de gode forholdene. Hvordan blir så uheldig, du? Fullstendig blokk av fotgjengere. Nå kom forbi det. Men så er det ikke så lett. Nå må vi bade om det syltet der. Den eneste plassen det går. Det er bare nødt til å dra ut i trafikken. Hva? Jeg sykler ganske. Hva er det der? Det er ikke noen problemer, jeg. Thank you.
Ja, du kan jo bare svinge ned og under, vet du. I andre enden av broen så kan vi jo bare svinge til høyre der. Yep.